ruter. Tror de på lista I vannet, så får de også 4 feilpoeng, så det blir også dømt som riv. De må være over lista. Og for meg så det ut som det var litt kort distanse fra vanngraven og frem til et rett oppstående hinder. Og det betyr at da kan de ikke ri for fort til vanngraven, eller så får de rekken mynt I panna etterpå. Skal bli spennende å se hvordan Frankrikes første rytter Penelope Leprevo og My Lord Cartago klarer dette. Re også på laget I La Ball, da franskmennene skuffende tok 7. Plassen. My Lord Cartago, 11 år I selv fransé, hingst etter Cartago. Beste hesten til Penelope Leprevo dette her, og det første store utendørstevne for henne. Og hvilket hopp hun gjorde der. Var litt grann stoa litt på den okseren, fikk det litt langt, det en alternativ distanse der. Og da velger de det som passer for hestene sine. Noen skal stoa litt, og noen skal litt tett inn I bunnen på hinderne. Får vi se. Easy peasy der, fra vanngrav til rekk. Nydelig ridd, kom over vanngraven. Har en hest som hun ikke trenger å ha alt for stor akselerasjon på, tempo på. For å rekke over vannet og få den lydig tilbake da på rekken etterpå. Samtidig så makstiden en stressfaktor her. Den alltid målt snaut, og da det lett at det detter pinner når de jakter tiden. En tidsfeil der for Penelope Leprevo, som da får en bra start for Frankrike her I Roma. Og med det så de foreløpig ranket 1. Og tidsfeil, det får de hvis de overskrider maksimaltiden. Det ett feilpoeng per påbegynt 4 sekunder over makstiden. Ja, en nydelig ridd. Teknisk runde av Penelope Leprevo. Thank you.